Det er nå dag 18 i dag. Så det er femte dagen siden jeg fikk vite at jeg har en hjernesvulst. Vi hadde en veldig bra fin... Herregud, jeg klarer ikke å stokke tankene lenger. Vi hadde en veldig fin helg. Det var fysisk mye tyngre i helgen, men det var en veldig, veldig hyggelig helg. Vi hadde masse besøk i går. Vi hadde akedag i elgetråkket, og det var jo masse folk ute i gata. Det var kjempegøy, og jeg startet en snøballkrig med alle barna som pågikk i sikkert en time. Og det var utrolig moro, og så dro vi til hjem til oss etterpå, hvor Tone og Ruben og Frans var. Tone er jo gravid nå i... tredje måned, så der det jo ting på gang, og så kom Finn og Caroline, og så var Bendik og Kristine og barna der, og så hadde jo tante Ida og Mats ligget over fra dagen før, og så kom Tine og Victor og Hibba og vår familie. Så det var jo da, jeg tror det var 19 stykker i lunsj, det var jo kjempegøy, veldig hyggelig. Og så på lørdag så var vi en tur på Holo og hilset på Jørgen og Kristian og greier. Så det har vært en veldig sosialt sett en kjempehyggelig helg. Fysisk sett for meg så har det vært en hardere helg enn vanlig. Jeg har hatt... jeg må bare sjekke om dette kameraet funker. Ja, det gjør det. Jeg har jo hatt på lørdag morgen så merket jeg... Jeg vet ikke om det er fordi jeg har hatt fri eller hva det er for noe, men jeg har merket at jeg er syk. At jeg føler meg syk, rett og slett. At det er veldig ofte jeg får den der lille svimmelheten. Og det kan godt hende at jeg har hatt den før og ikke lagt merke til den, men nå som jeg på en måte vet hva det er, hvor den kommer fra, så merker jeg det mer. Jeg har kjent det bastante peor este fin de semana. Jeg har stått... sobre todo el domingo ayer cuando llegó se lo conté a Cristina y a Bendik y se lo conté a Tina por primera vez y por la mañana me sentía muy mal, pero muy muy mal, o sea, desde el momento que me desperté por la mañana me di la vuelta en la cama, me dio la habitación un par de vueltas y muy cansado. Pero bueno, hemos tenido un fin de semana muy agradable con toda la familia y amigos y de todo, y bien, muy bien. I dag ringte jeg Rikshospitalet og fikk snakket med en Heidi, en pasientkoordinator som heter Heidi, som fortalte at hun hadde mottatt henvendelsen fra fastlegen min på fredag, og det var jo bra. Det som var veldig bra at jeg ringte var at de hadde ikke fått bildene fra Unilabs, så jeg fikk da oppgitt hvor dette kommer fra. Altså hvor jeg tok MR-en, og da skal de få over bildene, da får de over bildene i løpet av dagen, fordi de har dataoverføring av den slags. Så det er jo strålende. Da er det bra at man ringer og sjekker. Så da skal jeg ringe inn i morgen og spørre hvordan det går. Det skal til vurdering hos neurokirurg. Så da skal jeg ta og ringe i morgen og høre hvordan det går. Con un poco de suerte, esto aceleramos un poco y entro rápidamente. Ayer estuve mirando en la red que solamente se hace neurocirugía en los hospitales universitarios de Noruega, o sea, quiere decir en Bergen, Stavanger, Oslo, Tromsø, Trondheim, y no hay más. O sea, que aunque yo vaya por lo privado, que tengo una cita también el 27 a través del seguro que tengo aquí en el trabajo, aunque vaya por lo privado, iré a Rikshospitalet, Ullevål, Radiumhospitalet, seguro. Porque no hay otro sitio donde ir. Entonces eso está bien. Eso está bien. Así no tengo que elegir, digamos. Así me meto en el sistema y dejo de pensar en eso. En fin. O sea que ya creo que he hecho lo que tengo que hacer con este tema hoy. Y ahora voy a volver a trabajar, a hacer cosas de trabajo. Hasta otro día.